Og når jeg våkna på bakken, så skjønte jeg at noe var veldig, veldig galt. En sånn dyp smerte som... Først så måtte jeg sette meg små mål, som det å kunne sette opp håret, vaske meg, bøye albuen nok til å kunne ta meg selv på nasen. Jeg måtte lære å gå igjen. Jeg falt 15 meter og landet på sten. Jeg måtte gjøre alt I min makt, vinne tilbake livet mitt. Jeg tror at umulig veldig mentalt. Og ting som umulig, men samtidig så tror jeg at umulig kan bøyes.